Compacare Premium lavendel en kattesand som klumper godt, som gjør det lett å ta ut klumpene umiddelbart. Den støver lite og eliminerer lukt. Svak lukt av lavendel aktiveres når kattesanden blir fuktig. Dette vår favoritt blant våre kunder. Husk at du alltid tar 10-12 cm kattesand I en tom kasse.